Absolutt, men vi skal videre. For nå skal vi ta opp denne sesongens lille pastisj om at du ligner på Josh Groban. Ja. Må vi jo alltid innom. Ja. Ja, litt bakgrunn først. I sesong 1 så kom du deg ganske langt. Du ga deg ut for å være Josh Groban og kom deg på radiointervju, sjekket inn på hotell. Det ene med det andre. Men du kom aldri så langt som du hadde håpet opp på scenen som Josh Groban. Nei, jeg kom til rett utenfor backstagen og jeg fant ut at det er ganske vanskelig å komme gjennom security som Josh Groban. Med mindre man har selve Josh Groban med på laget. Ja, og det hadde du denne gangen. Yes. Hva var opplegget? Opplegget var at vi, altså meg og Josh, eller Josh Boy, som jeg kaller han. Vi ville se da om publikum i Spektrum. Da, ja, Spektrum. Spektrum. Oppdaget om de kunne se forskjell på Josh Groban eller meg når det var ekstra nummer etter konsert. Hvordan gikk det? Det gikk greit. Altså, eneste problemet var at rett før jeg skulle opp på scenen der, så fant jeg ut at jeg kan jo ingen sanger av Josh Groban. Jeg kan jo bare denne ene. Og det høres ut som en spøk, men det er en typisk ting du ja, kommer liksom på ett minutt med. Ja, kult konsept. Men jeg synes jeg løste det fint. Ja, flott. Vi ser på Vegard som stand-in på ekstra nummer til Josh Groban. I usually come off right now for a little break. Okay. Yeah. Is it okay? Yeah, going well. Going well. Yeah. Good luck out there. Good luck. My coffee bags. Yeah, it's a tool. It's not all the time to see. All the time to think. I understand. Ofte så våkner jeg opp midt på natten og viser seg en hånd her, liksom. Har et punkt i halsen her, altså. Nei. It's a strong bond. When I fall in love. Thank you, Oslo. You've been amazing tonight. Thank you for coming out to see us. All right, all right, right. Oh, yeah. Yeah, oh, yeah. Here we go. Thank you. Good timing. All right, all right. Okay. Yeah. Thank you so much! Oslo! I'm gonna play one song for you now. One more. I think you're gonna recognize this. Det er skjønt. Faktisk. Men når dere står ved siden av henne på slutten, så er ikke dere ikke så like. Det er jo krøsushåret med alle. Det. Det er mest klærne. Altså, jeg ligner jo mer på Skavlan enn du gjør på Josh Groban. På du ligner ikke på Skavlan. Jeg ligner ikke på Skavlan. Du ligner ikke på Skavlan. Da er kanskje ikke dette et bilde fra VG i forrige uke heller, da. Helt sikkert. To dropper bensin, ikke vann.